Sir. Her er vår slede, jeg sa han, du kan dra litt. Vi ser en traktfull slede vår. Med oppakning. Vi er på tur. Sander! Hallo! Andrea! Heia! Hei, jeg synes den sleden var så fin, ja. Med ski! Heia, Sander! Det er tomt her! Ok, er vi klare? Ja! Dette er låst i bilen, nei, det gjør det vel ikke.